For å motvirke den dårlige holdningen da, som jeg har litt anlegg for, og som mange som ikke trener så masse også kan ha, så er det jo to ting. En ting er å åpne opp på framsiden, sånn at ikke all styrketreningen gjør kun går på framsiden. For alle de kjente styrkeøvelsene vi gjør, sånn benkpress, push-ups og sånn, går veldig masse på bryst og skulder, sånn at du kan bli veldig stram her. Så da er det to ting, er å klare liksom å tøye ut, liksom å strekke på framsiden, og kombinere det med øvelser for ryggen da. Og da er det jo veldig mange som har fokus på, en måte, på korsrygg, for det er ofte der folk får ilt i ryggen. Men det her går nok kanskje mer på øvre rygg da, og klare å trene liksom øvelser som presser skulderbladet mot hverandre da.